Hjertelig velkommen til avsløringen av Splash-mysteriet. Take it away, Line. Du vet jo hvem det var, for det var du som drepte han. Jeg? Ja, du fikk jo sparken. Hvordan vet du det? Jeg møtte en av de i The Song Sisters, Gunn, nede i gangen her. Og de har øvelser i øvingshallen, og der hadde de finnet en perm som var forsøkt ødelagt, og i den permen, der lå oppsigelsen din! Jeg har jo aldri... Ja, men du har jo holdt på med de her lyspærene i hele der. Du sikker ikke du har flyttet rundt og ødelagt de pærene selv for å skaffe deg alibi? Nei, jeg har ikke drept Joakim! Men du fikk jo sparken! Nå misforstår dere hele greia her, altså. Jeg har ikke fått sparken, jeg har sagt opp selv. Dere skjønner det at Joakim, han vil jo digitalisere alt og bytte ut med LED-pærer og det hele, og det henger ikke jeg med på, så jeg tenkte at jeg skulle førtidspensjonere meg. Du er 19 år. Ja. Men hvem er morderen da? Det er en av dere! Det nekter jeg å tro. Det er jo greit at Joakim er litt spesiell, og at han har en litt slitsom stemme, men det kan da ikke være grunn nok til å drepe ned. Ja. Skjønner at dere er overrasket, det var jeg også! Etter at jeg har snakket med The Song Sisters etter øvelsen i dag, da var jeg ikke lenger i tvil. Ja, vel, du er smart, bla bla bla. Kan du komme til poenget så vi kan bli ferdig med det her og dra hjem, eller? Jeg har nemlig beviset her! Det der er jo visittkortet du fikk av politiet. Ja. Det er jo ikke et bevis. Det er et visittkort som noen har tuklet med. Noen har klusset over nummeret som står der slik at ingen klarer å nå politiet på sitt riktige nummer. Og dere kjenner kanskje igjen skriften? Håndskrift? Det er ikke håndskrift på sånn vis. Jo, du ser, her er det klusset over. Og hvem er det som kun skriver for hånd her på bruket? Han ba jo om det. Han skulle jo digitalisere alt. Hva med oss da, som ikke kan teknologi, som du sa? Han hadde jo tenkt å frata ungdommene muligheten til å møtes face to face, og det trenger de. Det ville han frarøve de for alltid, og det måtte jeg sette en stopper for. Altså, det her er det sjukeste jeg har vært borti. Kan du ingenting innen teknologi? Nei, jeg kan ikke. Veldig rart. Men hvordan fant du ut at det var henne? Du kan jo kanskje fortelle det selv, Line. Det er du som har gjort det. Ja, takk. Det kan jeg gjøre. Takk. Jeg har tenkt på det lenge. Altså, ikke å drepe, kanskje, men... Men å sette en stopper, da, for all den digitaliseringen som Joakim holdt på med. Alle datamusene her, de er jo trådløse. Men så fant jeg en. En med ledning i søvn. Og da jeg hørte at han øvde på hylet sitt, og vi gikk ned for å se hva det var, da gikk lyset, og da så jeg mitt snitt. Jeg trodde vi kastet det. Ja. Hvem det var, jeg avsløre meg da vi skulle ringe ambulansen. Det var ikke min mobiltelefon. Det var Joakim sin. Ja, vet du hva? Der stussa jeg litt, faktisk.
faktisk. Men den skyggen som folk har sett i øvingshallen, The Song Sisters, de var jo livredde. De skulle tro de hadde sett spøkelser. Det kan da ikke ha vært livet. Nei, det stemmer faktisk, for du har jo faktisk vært sammen med meg nesten hele dag. Ja, det stemmer faktisk det, altså på en prikke faktisk, Renate mor. For den skyggen var faktisk meg! Ja, jeg har gått rundt i øvingssalen nå, diverse andre steder på huset her og byttet pærer. De har jo gått som hakka møkk i hele dag. Og så må jeg innrømme at jeg har et godt øye til denne ene sangerinnen i The Song Sisters. Hun er Gunn. Men hun er jo lesbisk. Det funker for meg. Ja, ja, Line. Nice to know you. Lykke til i fengsel, da. Sherlock også? Ja. Takk for nå, dere. Dere får ha lykke til videre med arbeidet. Og pass, husk på det med ungdommene. Det var bare det jeg ville. Ja. Heldig. Ja. Nei. Skal vi tenke på det, da? Begynne å tenke på det? Komme oss hjem? Nei. Altså, ja. Vi drar ikke herfra før vi har planlagt ferdig din splash. Panini til Gunn.